De noteverdiene som jeg har satt inn her, det betyr at vi faktisk skal gjøre noe, at vi skal spille disse. Sånn som i denne takt 5, så står det ingenting. Det betyr at vi skal ikke spille noen ting. Men hva hvis jeg da skal vente to slag her, før jeg skal spille noe? Vi må altså finne da en måte å markere på at vi ikke skal spille noe, at det skal være helt stille. Og det skal vi da finne ut, hvordan skal vi gjøre det å markere i nummer 5, takt nummer 5, at vi skal være helt stille her. Jeg kan klikke på denne hele noten vår. Ta Ctrl-C, Ctrl-V, trenger ikke si det høyt flere ganger, så vet dere at den er her borte. Så kan jeg da altså gi den en annen farge for å vise at det skal være pause. Hvis jeg da går her, og så finner jeg, kan gå på alle, og så finner jeg den igjen, at den er blank. Så kan vi si at det skal bety pause. Dette er vårt symbol for pause. Den skal være 4 slag. Så kan jeg ta zoome litt ut, så vi får litt bedre arbeidsplass. Så kan vi si at i neste takt, så har jeg lyst å ha 2 slag med pause, før jeg skal spille på instrumentet. Enklest igjen er jo da å kopiere denne. Og så setter den bort her. Setter den inntil sånn. Og så tar vi rett og slett og lager den halvparten så stor som det den var. For i brøk så betyr det altså halvparten, det varer bare halvparten av en hel. Verdien av en halv er halvparten av verdien av en hel, for det er 2 halve i en hel. Så her har vi altså 4 slag med pause, så kommer 2 slag til med pause, og så først skal jeg ha en note. Og da er det jo bare greit å kunne ta en ny note og så sette inn her. Så kan vi se at en pauseverdi på 2 og en noteverdi på 2, det blir til sammen 4 slag. Hvis jeg nå teller den rytmen fra start, så blir det 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, der kommer den. Så greit er det. Og i notesystemet så har vi da ulike symboler for pause, akkurat som vi har for ulike noteverdier. Altså pauseverdier og noteverdier. Nå er vi klar for Aviary. Når jeg åpner opp Aviary og har logget meg inn og velger rock, så kan jeg velge hvilket instrument som jeg vil starte med. Og her står det akustiske trommer, altså et vanlig trommesett. Klikker her så får vi opp veldig mye forskjellig her. Piano og harpe og nylonstrenggitar og hele sulamitten. Men vi skal holde oss til trommer nå, for det er rytmen vi skal jobbe med, så det er veldig greit. Og da er det rett og slett bare å klikke Open, og så åpner programmet seg. Og her får vi da opp masse forskjellig hjelp. Og det er greit, det har vi ikke brukt for, bare klikke her, så er det vekke. Og det som du kan kjenne igjen fra regnearket, det er at 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Her står det takter bortover, men det er ingenting inni her. På venstre siden så står det akustiske trommer, så står det crash. Hvis du lurer på hva crash er for noe, så bare klikker du på den. Så er det altså en cymbal. Bell, det tror du forstår hva det er for noe. Ok, det var ikke akkurat helt den bjell-lyden som jeg var ute etter. Så nå er det ride, klinger fint og lenge. Så har vi open hi-hat. Så har vi closed hi-hat. Og så, hvis du ser her nede, så kommer da tom, og det betyr altså disse trommene som står over stortrommen. Tam-tam-trommer, sier vi gjerne på norsk. Og så kommer kantslag på skarptrommet, så kommer skarptrommet, og så kommer kick. Det er altså den store trommen hvor du bruker foten. Og her står det soft, og her står det at den er mer som litt klasket i lyden. Hvis vi tar denne først, selv om den ligger helt nederst her nå, så ser du at nå skal vi fylle inn 4-dels-noter her. Så hvis jeg tar stortrommen og vil ha den på første slag, i hver takt, så klikker jeg det bortover. Du kan se taktstrekene her, så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 takter er dette oppsettet på, og nå har jeg fylt ut på stortrommen det første slaget. Jeg kan gå opp her og klikke play, så får jeg høre hva det blir for noe. Og denne gikk ganske fort. Jeg kan stoppe den. Og så kan jeg kjøre tempo her ned til, la oss si, ned til 80 cirka.
kanskje nå når det er en øvelse vi holder på med, skal den kjøre den helt ned til 60. Så får vi litt god tid til å både høre og til å tenke oss om. Så nå nærmer vi oss 60, det har vi igjen. Så hvis jeg nå klikker play igjen, så vil du høre 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 14, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Det går ganske fort her. Nå har vi kjørt takten, eller tempoet, ned til 60 slag i minuttet, og det er ganske langsomt. Men dette aviary-brettet, hvis du ser her, altså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, så skulle du tro det var 8 takter. Egentlig er det bare, som står her, 2 takter, og til 4 slag per takt. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Så hvis jeg skal ha stortrommen inn da, og bruke denne, så klikker jeg bare på 1, 2, 3, 4, og så kommer den i 1, 2, 3, 4. For at du skal høre dette bedre da, så skal jeg legge på skarptrommet. Da kan vi ta den som er her. Altså 1, 2, og så vil jeg opp her til skarptrommet. 3, 4, 1, 2, 3, 4. Hvis jeg klikker feil, så er det bare å klikke på den igjen sammen borte. Sånn som her. Så nå skal det være riktig. Så nå skal det gå bam, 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 bam. Skal vi høre. Gå på play. Og nå hørte du at det gikk veldig langsomt. Det vi da kan gjøre igjen for å hjelpe oss selv, da vi kjører denne kanskje da opp til rundt 100 i tempo igjen. Du får prøve det litt frem, for dette er en følelsessak, og nå når vi øver, så ser du at vi har litt forskjellige hjelpemidler her. Og hvis jeg nå spiller den av, så vil den gå litt raskere. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Og dette vil vi høre enda lettere hvis vi legger på flere instrumenter. Hvis jeg tar for eksempel det som heter hi-hat. Skal du høre på den lyden her. Hvis jeg legger den inn på hvert slag. 1, 2, 3, 4, og 1, 2, 3, 4 på denne måten, og så spille igjen, så skal du høre at nå hører vi mer takten. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Så nå ser du matematikken i musikken. Her skulle gjerne vært en kraftig strek på denne, for her har vi disse 1, 2, 3, 4, disse fire, fire delene av året. Men du ser, her kan vi dele dem opp i enda mindre biter som 8. del, og 16. del, og 32. dels noter. Og det blir for komplisert, så det skal ikke vi jobbe med. Men du forstår her at vi kan altså bygge rytmemønster som vi da kan bruke selv. Men vi ser også altså matematikken. Så alt i musikken her, det går på en måte på 2, 4, 8, 16, 32, altså vi ganger med 2 hele veien. Eller motsatt, vi deler fra en hel til 2 halve, til 4 deler, til 8 deler, til 16 deler, og til 32 deler. Så det jeg kan gjøre på slutten her, det er jo da å legge inn disse her tam-tam-trommene våre. Jeg tar denne først, går jeg bort her, og så tar jeg på takt nummer 5, bam, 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 og så går jeg på den andre, bam, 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 så vil du høre at de spiller veldig raskt i forhold til resten, akkurat når de kommer inn. Jeg tar fra start. Og hvis det høres så dumt ut med disse her doble slagene, så bare tar vi dem vekk på denne måten, så spiller vi det en gang til. Så her kan vi både se musikken, høre musikken, og vi kan bygge opp akkurat de rytmemønstrene som vi ønsker å ha. Så da er det bare å si lykke til.